Men jeg skal snakke om Mapei, som vi heter I dag. Vi har gått et løp gjennom litt over 30 år, hvor vi først startet som Rescon, og så ble vi Rescon Mapei I nesten 11 år, og så for et og et halvt år siden så bytta vi og tok Mapei-navnet. Jeg skal fortelle litt om bedriften og vårt løp gjennom 30 år, litt om hva jeg mener om rammebetingelser I noen sammenhenger, litt om bedriftsnettverket vi har I vår region. Så har jeg bare et kvarter, og da får jeg bare dra på, så håper jeg kanskje jeg får noen minutter ekstra hvis jeg går over. Men jeg må jo først introdusere bedriften. Vi en bedrift som leverer til nesten alle sektorer, for å kalle det, innenfor bygg og anlegg. Det har vært fra starten, den gangen vi startet som Rescon, hvor Rescon det står for Resins and Concrete, slått sammen, altså lim og betong. Det skapte navnet, og utifra det så har vi skapt gjennom disse årene nå, ja, vi har vel en 450 produkter I over 1100 varianter som vi leverer til det som på venstre siden vi kaller byggområdet, og det som vi på høyre siden betong- og sementområdet. Og til de kundene i de områdene så har vi 15 produktsystemer. Men jeg går rett videre, fordi at det jeg vil dvele litt ved utviklingen vår. Fordi når vi går tilbake til starten, så vel Rescon det du kan kalle et ekte gründereventyr. Litt sånn against all odds, fordi det jo to karer fra Fjærland I Sogn som startet bedrift I Nord-Odalen, I en typisk skog- og landbrukskommune. 10 mil fra Oslo. Og begge var høyt utdannet. En var kjemiker, og andre var betongteknolog. Og de havna I Nord-Odalen rett og slett på grunn av DU I sin tid. Og på grunn av en lokal kommune med en ordfører som sa det at her skal dere slå dere til. Vi bygger en industrihall, dere får leie den billig, og så håper vi det går bra med dere. Og gjør det ikke det, så får teknisk etat ta over den, den hallen. Men det gikk bra, og vi har utviklet oss, som sagt, fra de helt enkle, det første stedet vi startet, til der vi I dag. Vi skal vise det litt senere. Men ellers vil jeg bare også med en gang si at vår bedrift basert på forskning og utvikling. Utviklingen gjennom mange, mange år, og I høyeste grad fortsatt, basert på egen forskning. Og den aller første forskningen den startet på kjøkkenbenken. Det et bilde fra 1977, hvor Odd Tjugum står og blander og driver, kall det, forskning på kjøkkenbenken hjemme etter middagen. Og du ser jo at de kokte potetene ligger I vinduet og liksom krydder på hylla. Det bedriftens opprinnelse. I dag har vi et av konsernets internasjonale forskningssentre, I Nord-Odalen. Og det som var drivkraften gjennom mange år, det som var den krevende kunden, det som var teknologiutvikleren som på en måte de to gründerne I Nord-Odalen ble en partner til, det var utviklingen av og bruken av Condip-plattformer I Nordsjøen. Leverte også til andre områder, for produktene kunne jo brukes av mange som bygger, men det som drev teknologien. Og betongteknologi I den perioden her utviklet seg jo til å bli kanskje verdensledende. Og Rescon har levert til jeg vil si alle de 28 Condip-plattformene som står I Nordsjøen I dag. I de første årene, bare for å se litt på utviklingen I omsetning også, så startet det pent I 1976-77 med null og noen få millioner. Passerte den første 100 millionen på slutten av 80-tallet, fikk en litt nedgang I bankkrisa og næringslivskrisa som var på begynnelsen av 90-tallet, tæret opp veldig mye av aksjekapitalen I selskapet, så tok Condip-tiden, betongplattformbruken I Nordsjøen, slutt I 95. Noe som gjorde at den krevende kunden forsvant, en viktig inntektsområde forsvant. Og
medførte ganske store behov for stor omstilling internt I bedriften. Jeg kom inn I 98. Da hadde daglig leder bestemt seg, og gründeren bestemt seg for å trekke seg tilbake til en styreposisjon. Vi fikk inn en mann jeg har veldig stor respekt for her fra Raufoss-miljøet, Bjarne Gravdal, som kom inn som ny styreleder, og han som ansatte meg den gangen. Vi startet en strategiprosess I 98, og vi konkluderte ganske fort med at det skulle bedriften kunne utvikle seg videre. Så var vi helt avhengig av å få større ressurser, både til forskning og utvikling, og til utvikling av bedriftene. Det hadde vært en konsolidering rundt oss. De store konkurrentene våre var store internasjonale selskap. Og sammen så, med gründerne på laget så lagde vi et prospekt, og så begynte vi rett og slett å banke på dører rundt omkring I Europa hos de største konkurrentene, og de som vi mente hadde noe å tilføre oss. Og når vi kom til Mapei, et italiensk selskap, familieselskap, så følte vi at her stemte det. Her var det en vinn-vinn-situasjon. De hadde ingen produksjonsenhet I Norden. De var så et stort potensiale for Rescon-teknologi internasjonalt. Og de hadde teknologi å tilføre oss, og noe produksjon å tilføre oss også. Så I 99-2000 så ble vi 100% eid av Mapei, og gründerne forlot skuta, for å bruke et sånt uttrykk. Da hadde vi vel en omsetning på rundt 170 millioner. Dette et bilde det slår litt gnister av, derfor jeg tar det med og viser det frem I noen sammenheng, for her tror jeg det gjenspeiler litt den vinn-vinn-situasjonen som begge følte. Med grunnerne på venstre side, Svein kjenner jo Geir Tjugum, og Dr. Georgios Quincy, som eier av Mapei-konsernet til høyre. Han ser jo også veldig fornøyd ut. Så Og konsernet vi kom inn I har I dag 62 fabrikker rundt omkring. Vi en av 62, og det de vi slåss med om ressurser til vår utvikling her I Norden. Sånn ser anlegget ut I dag. Når du tenker på at vi startet I den loven du så til å begynne med, så har det utviklet seg voldsomt. Vi har 16 000 kvadratmeter under tak i Norddal på Sagstua. Og bygningen, hvis den her virker, bygningen her til venstre, dette FoU. Stor del av det her FoU-senteret vårt. Her ligger det 5 laboratorier og et auditorium og alle de fasiliteter vi trenger. State of the art innenfor vår bransje, både når det gjelder utstyr og fasiliteter ellers. Over 1000 kvadratmeter. Her bygde vi I 2003 Nordisk distribusjonssenter. Mapei har I anlegget her investert mellom 250 og 300 millioner kroner fra 2003 og frem til I dag. Nå skal vi I gang med nye investeringer på 45 millioner I løpet av det neste året. Og dette det markedsområdet vi har fått innenfor konsernet, som mitt ansvarsområde I Mapei, ansvarlig for Norden og Baltikum, og det å utvikle markedet og kundebasen for Mapei sine produkter I det området. Og vi I dag representert med egne ansatte I stort sett alle land. Bortsett fra på Island, hvor vi har samarbeidspartnere I dag. Og FoU, som sagt, grunnlaget for hele vår virksomhet. Vi bruker, og nå snakker jeg altså I norsk sammenheng, det ligger på linje med det som Mapei-konsernet bruker ellers, 5% av omsetningen til FoU. Og 12% av totale bemanningen som vi har, altså ansatte I bedriften, jobber innenfor forskning og utvikling. Sterkt, veldig sterkt fokus på bærekraftige og økologiske og miljøvennlige produkter. Vi har nå vært I en del år medlem av SFI, Senter for forskningsdrevet innovasjon, som heter COIN, Concrete Innovation Center. Og det I konsernsammenheng, for du skal jobbe med FoU, så må du forsvare det I en konsernsammenheng, så må du ha noe, du må tilføre konsernet teknologi. Du kan ikke bare ha norsk eller nordisk fokus, Og det som vårt teknologiområde I konsernet, det ja, kall det spesialkompetansen på store konstruksjoner, altså innenfor betong, fra type plattformer I Nordsjøen til offshore, altså bruk av betong I offshore sammenheng, og bruk av betong I kanskje, både fukt og kaldt klima.
Men vil også, når jeg snakker om FoU og snakker om utvikling, så går ikke an å ikke snakke om de som gjør jobben. De som gjør jobben hver eneste dag. De som leverer hver kilo og gir det, er i dialog med våre kunder om løsninger, altså våre ansatte. Det de som gjør jobben. Det de vi skal virkelig hedre og løfte fram i, når vi snakker om bedriften. For det de som har stått for den utviklingen vi har hatt gjennom 30 år. Det som er veldig viktig for oss som en teknologi- og kompetansebedrift, det er å se hver enkelt. Det er å skape langsiktige ansettelsesforhold og en stolthet og en trygghet hos våre ansatte. Og det gjør vi, litt av virkemidlene som vi bruker for det, det finner vi innenfor det vi kaller MAPEI-skolen. Allerede når vi var en mye mindre bedrift enn det vi er i dag, så sa vi da at vi må ha vår egen skole. Og skal vi ha vår egen skole og ha det med troverdighet, så må vi ha vår egen rektor. Vi må ha noen som jobber 100% med å se hver enkelt og det kompetansebehovet de har i forhold til bedriftens behov og den enkelte stilling. Så det er oppgaven til MAPEI-skolen, har vært i mange år nå, og i tillegg så ser den skolen ut av vår egen bedrift og har et samarbeid med skoler rundt oss og i Norge fra, jeg vil si, barneskolen til NTNU. Og det som er litt utslagsgivende for å få en god kompetanseutvikling, som vi har lagt veldig vekt på, det er å ha en kompetanseplan for hver enkelt person. Om du jobber på lager eller kundeservice eller FoU eller hvor du er, så har du en egen kompetanseplan hvert år, og det har du hatt i 10 år, fordi hvis du er ansatt i 10 år da. Så det har noe med at hele tiden utvikler hver enkelts kompetanse i forhold til hvordan bedriften utvikler seg. Og bare for å sette litt tall på det, så fra 2009 til 2013 så gjennomførte vi altså 2000 opplæringstiltak. Fordeler seg på 21.600 timer. Nå skal vi huske at vi i den perioden her har utviklet oss fra 150 til 200 ansatte. Vi har lagt ned i rene fakturert, altså innfakturerte kursutgifter til oss på nesten 2,6 millioner. Og hvis du da tar den tiden, for mye av intern opplæring er jo også gjort av egne krefter, og så tar og bruker en gjennomsnittlig lønnskostnad per time hos oss, og bruker den i forhold til antall timer, så har vi brukt på fra 2009 til i dag 12,3 millioner kroner i kompetansehevende tiltak. Det utgjør 72 000 kroner per ansatte. I tillegg så er det kostnader som kommer til. Vi legger veldig stor vekt på fagopplæring, fag- og yrkesopplæring. Og for å sette noen tall på det også, så har vi også noe sånn som 27 fagbrev, mesterbrev og fagskoleløp, altså to som har gått på fagskole her på Gjøvik. 4 års deltidsstudie. Nå i løpet av den perioden fra 2007 til 2013. Og per i dag så har vi 16 personer som er inne i et løp frem til fagprøve. Og bare for litt for å fortelle om hva vi jobber med, bare noen referanser, så går du på alt som har med våtrom og bad og sånt nå i operan, så er det våre produkter som er brukt i festing og fuging av fliser og naturstein. Og MAPEI er jo verdensledende på det som går på vanntetting. Der har jo som sagt Trescon tilført en del av teknologien. Og leverer er jo en av de få som har systemer for svømmebassengtetting og vanntetting av det. Men mye av det kommer jo fra den teknologien vi hadde, hvor vi har jobbet med store vannkraftanlegg i mange, mange år. Golven i Nordlyskatedralen er festet og avrettet med våre produkter. Og når du kjører under Stockholm, så er det våre produkter til bolting, injeksjon og sprøytebetongen som har gjort det mulig. Og når du bygde Snøhvit, så var det våre produkter innenfor både tilsetningsstoffer til betong, reparasjonsmørtler, undervannsmørtler, epoksiprodukter og sånt noe som var med og bygde det. I dag finner vi oss i større og større grad innenfor også faghandelen. Excel-bygg, Right Price Tile, Snorflor, Modena, Neumann. Vi har 220 forhandlere i dag, og det er et satsningsområde fremover. Å gjøre den teknologien vi har hatt for proffmarkedet tilgjengelig for byggevarehandel. Men jeg skal si litt om, spesielt om forskning, og hvor avgjørende det har vært for oss. Og da kan jeg si det sånn at
det den spisskompetansen som helt avgjørende. Det gir en plattform for innovasjon. Det en mulighet til å sette fokus på miljøforbedringer og til å være en partner med kundene. Det på en måte den muskelen du har til å møte og være en partner til kundene. Og hvilke sammenhenger det vi har brukt det? Jo, når det skulle bygges frølagere på Svalbard, så fantes jo ingenting der. Det var ikke noen betongprodusenter eller noen entreprenører eller noen ting på Svalbard når de skulle bygge det. Sånn at alle produktene ble prefabrikert i Nord-Odalen og skippet opp til Svalbard, hvor våre folk var med, entreprenøren, og bygdes frølagere. Så både betongteknologien, altså alle produktene, overflatebehandling og sånt nå, kommer fra oss. Eller når de skal forlenge ekofiskfeltets levetid med 20 år, som man har jobbet med nå de siste årene, dette jo en stålkonstruksjon, så måtte de fylle alle stålrørene med en spesial undervannsmørtel, så de pumpet ned djupt under vann og lot fylle opp rørene for å utøke levetiden, så var det også utviklet i Nord-Odalen, og vi hadde våre folk til stede når det ble pumpet inn. Eller når de skulle lage glidestøpen, som gjorde flyttårnet på Gardermoen mulig, så var det også odølinger som var der. Eller når de driver reparasjon av anleggene ute i Nordsjøen, så har du her to karrer fra Reskonsult, altså datterselskapet vårt, som utførende, som jobber med det. Vi gjør også tilstandsanalyser av konstruksjonene. Eller når Aker Kværner tar med norsk offshore-teknologi ut i verden og skulle bygge blant annet borreplattformer for russisk oljeindustri nord for Vladivostok, altså det som heter Sakhalin-feltet, så det også produkter fra Odalen, som du ser her, som ligger i isbrytingssona på plattformene, og som beskytter betongen. Det samme, vi ser noen personer her, bare for å si litt om størrelsen på dette, en NLG, altså en flytende gassterminal, som ble bygd utenfor Gibraltar, som ble fløyt og skippet over til Venezia-bukta, en flytende konstruksjon, som Aker Kværner eller Aker Solution hadde ingeniøringen for, så var det våre produkter som de jobber med her, som står for vanntetting av hele konstruksjonen og overflatebeskyttelse av betongen. Eller nå, når det sementindustrien, som en av verste miljøverstingene, for å bruke et sånt uttrykk, altså i form av at det veldig stort CO2-utslipp fra sementproduksjon, jobber med å bli mer miljøvennlig, altså redusere CO2-utslippet, produsere det som heter grønn sement med mindre klinker og mer flyvaske, så Mapei en partner for å gjøre det mulig å skape en betong som har like gode egenskaper som dagens. Og hvis vi ser litt på utviklingen, hva har skjedd etter 98, eller 2000, når Mapei kom inn, så dette utviklingen vår i omsetning. Vi hadde stoppet tidligere på 170 millioner. Hver rød strek her hver gang vi har passert 100 millioner i ny omsetning. Vi har vokst med i gjennomsnitt 40 millioner i året, 10 år på rad, med unntak av 1999, altså kriseåret hvor vi måtte gå ned 10% i omsetning. Men det hadde vi tatt igjen 2 år senere, og passerte nærmere oss opp mot 600 nå, og har et budsjett på godt over 650 millioner i år. Og hvis vi ser litt også på omsetningen per omsetningen i forhold til ansatte, så vi kjørte med god hjelp her fra Raufoss-miljøet, et lean-prosjekt nå de siste årene, økt vår omsetning ganske betraktelig per ansatt. Jeg skal altså huske det at vi snakker om industriproduksjon i Norge, vi bruker 3% av omsetningen vår til direkte lønn. Og så konkurransesituasjonen sånn sett ikke noe problem. Vårt mye større problem for oss at vi bruker 15% av omsetningen til forskning og utvikling, til teknisk støtte, til andre funksjoner. Sånn at i prosent av omsetning så vi kanskje på 18% totalt, men det bare 3 som brukes til den direkte produksjonen. Og det har noe med stor produksjon. Vi kjører over 100 000 tonn i året gjennom fabrikken i en helautomatisert fabrikk.
Vi så det at I vår region at vi hadde et stort potensial for samarbeid. Vi startet opp med å engasjere oss I en veisak, E16-utbyggingen, som kommer, ser ut til å ta 20 år fra de startet til de ferdige for å bygge 6 mil. Det var et helt utrolig skrekkeksempel innenfor norsk veibygging. Jeg går jo... Ja, noe som skulle forske på det, så forsk på det prosjektet der. Men I hvert fall, vi prøvde å ha en tydelig industristemme I den sammenheng, og så vi at vi kunne jobbe sammen om også veldig mye mer. Vi kunne samarbeide om kurs, utdanning, kompetanseheving, synliggjøring av industrien, kunnskap om industrien, lære av hverandre, ikke minst, som utrolig viktig, og vi ser at vi har hatt kjempeeffekter av å lære av hverandre. Så stor nytte og inspirasjon, og du ser folk bokser når du får folk fra driftsavdelingen som står og forteller for andre, og kan være stolt av det de har gjort. Og vi har en litt sånn skryteliste av hva vi har fått til I 7 sterke sammenheng her borte, som går både innenfor lean, utdanning, kompetanseheving, traineeordning og så videre. Kunne brukt et helt foredrag på å fortelle om det der, men det skal jeg ikke gjøre nå. Men litt grann, rammebetingelser, for det har jeg lyst til å bruke denne talestolen til å si litt grann om. Og nå snakker jeg fra et bedriftsperspektiv, altså fra vårt utgangspunkt I Mapei. Og som kall det, altså bruk betegnelsen teknologi og kompetanse, en kompetansebedrift I Norge, I en utenfor et etablert kløster, liggende litt på distrikts-Norge. Sånn som vi opplever rammebetingelsene for forskning, at de I veldig stor grad I løpet av de siste årene har vendt seg mot forskningsinstituttene og universitetene. Det bygges opp en betydelig forskerkompetanse og kapasitet I instituttene og universitetene. Det dit midlene går. Skulle vi søke om et forskningsprosjekt sammen med andre, så kreves det I mange tilfeller at et forskningsinstitutt eller universitet skal være deltaker eller hub, vertskap I det samarbeidet, og pengene går dit. Der bygges kapasiteten opp. Det skaper en stor ubalanse I dag gjennom at bedriftene ikke kjøpere. Pengene går ikke til bedriftene som kan være en kjøper av forskningstjenester. Det betyr at mange bedrifter, for det første bare for å si det, når vi med en SFI, Senter for forskningsdrevet innovasjon, så får vi ingen penger I den sammenheng. Vi må betale 1 million kroner I året for å være med I en SFI. Sånn at det bygger sånn som systemet I dag, setter jeg dette litt på spissen, det bygger ikke FoU-kapasitet I industrien. Det skaper en ubalanse, og det gjør at I stor grad, FoU dyrt, det gjør at miljøene får ikke nok ressurser, de blir for små, og det flagges ut. Ser vi innenfor vår sektor, så det vel nesten bare Mapei som har igjen noe forskning og utvikling I Norge. Sånn at jeg har gått et langt løp og slåss mye for å få etablert det forskningssenteret som vi har hos oss, Og det kom til forskningsrådet. Det var som å tale til døve ører. Vi skal også investere I internasjonalt forskningssenter I Norge. Men det var ikke innenfor de der nasjonale satsningsområdene. Det var ikke noen midler for det. Sånn at vi falt utenfor og hadde ingen muligheter og fikk ingen midler der. Sånn at, nå skal jeg være litt tabloid og tydelig, sånn at tommeren ned. I min sammenheng, sånn som jeg ser det når det gjelder det. Men jeg skal også samtidig si at Innovasjon Norge har vært en veldig positiv partner. Takk for det. Gjennom mange år, Kristin. Så jeg synes kanskje Rescon Mapei kunne være et referanseprosjekt for DU, SND og Innovasjon Norge. Vi har mange gode ting vi kan fortelle om I den sammenhengen. Men vi opplever jo det veldig begrenset rammer. Veldig begrenset rammer. Og så vil jeg på samtidig si at det som heter RDA-midler, jeg vet ikke om alle kjenner til det, men det har vært en veldig, veldig viktig
veldig, veldig viktig form av pei. Litt av grunnen til det at det litt frie midler, og jeg har hatt muligheten til å utveksle de midlene med investeringsmidler fra konsernet. Å kunne si det at det lokal eller samfunnet, norske samfunnet, har vært villige til å investere i forskning og utvikling i Nord-Odalen, og kunne vise det gjennom de midlene. Det har også vært viktig for de fellestiltak vi har gjort i industrinettverket vårt. Så både for Innovasjon Norge i Hedmark, og for, ikke minst for RDA-midlene, som vi nå slåss med ja, alt vi kan for å beholde, de har vært veldig viktige. Det er veldig viktig at vi får til at det fortsetter. Rammebetingelser for kompetanse- og teknologibasert industri når det gjelder yrkes- og fagutdanninger. Jeg vil sette fingeren på disse to tingene, og ikke minst på det her, så mener jeg, og for å sette også litt på spissen, vi helt på feil spor i Norge i dag, når det gjelder yrkes- og fagutdanning. Og hvorfor sier jeg det? Altså, i dag, for det første, er det få som velger yrkesfaglig retning som relevant for industrien. Og når man også samtidig da vet at mindretallet, jeg har vel hørt et tall som 40%, men jeg synes nesten det høres høyt ut, at de som starter på en yrkesfaglig utdanning rettet mot industri, de tar faktisk fagprøve. Veldig, veldig mange dropper ut underveis. Jeg gjorde en undersøkelse i Kongsvinger-området. Industribedriftene der summerte sammen de til å ha 1800 ansatte. Og det var de som svarte på den undersøkelsen, flere enn det, men de svarte og spurte hvor mange lærlinger har dere. Og de hadde altså 18 lærlinger på 1800 ansatte. Da er det noe som er fundamentalt feil, spør du meg. Samtidig spurte jeg nå opplæringskontoret for industribedriftene på Østlandet. Hvordan er situasjonen for dine medlemmer? Og det er da medlemmer, altså industribedrifter som har meldt seg inn i et opplæringskontor. De har altså i utgangspunktet planer om å ha lærlinger. I de 13 bedriftene som med i opplæringskontoret, industribedrifter som har 550 ansatte, så har de 15 lærlinger. 15. Hvert år på VG2 i Hedmark, på industrifag, så er det 60 elever. Hvor blir det av de 45 andre elevene? Så jeg vil hevde at veien gjennom yrkesfaglig skole, lærlingordning og eventuelt videre til teknisk fagskole, den fungerer ikke. Den gir noe resultater, men industrien og næringslivet har mye større behov. Så det er tommeren ned. Det må det tas noe grep. Samtidig ser vi det at det samarbeid skaper bedre bedrifter. Virkemidler for å etablere bedriftsklynger og skape samarbeid er en god investering, både for bedriften og for samfunnet. Og her er det veldig viktig at det tilrettelegges med gode vilkår for å stimulere det. Jeg har jobbet med bedriftssamarbeid i 7 år nå, og det meste av det en stor dugnad. Gjennom litt gjennom at det tilrettelegges for det, og at vi får midler, så har vi mulighet til å få til mer. Nå har vi fått til mye, og vi har fått også midler til å etablere 10 nye, og har Morten som drivkraft i nettverket vårt i Glåmdalsregionen, og det har betydd veldig, veldig mye. Jeg vil bare avslutte det her med at vi har mange gode forutsetninger for å lykkes med industri i Norge. Og jeg håper jeg har fortalt litt om det, hvordan vi har jobbet i forhold til vår utvikling. Og som både Gahr Støre og andre har sagt før i dag, vi har en arbeidskultur som egner seg veldig godt for kompetanse- og forskningsbasert industri i Norge. Og med det, en optimistisk avslutning. Takk for oppmerksomheten.